Leksjon 1. Planlegger og møtes. Høres bra ut for meg. Når skal vi gå ut og spise middag? Hva med å møtes klokken 19? Fungerer det for deg? Ja, det er perfekt. Det gir oss nok tid til å slappe av før vi drar ut. Stor. Jeg er spent på å prøve den nye restauranten vi snakker om. Jeg også. Jeg har hørt fantastiske ting om menyen deres. Det blir gøy å oppleve noe nytt sammen. Absolutt. Jeg elsker å oppdage nye steder å spise. Og det er alltid bedre når du deler opplevelsen med noen spesiell. Jeg kunne ikke vært mer enig. La oss sørge for å ta noen bilder mens vi er der. Leksjon 2. Overvinne tristhet. Å være trist gjør ingen godt. Det er viktig å finne måter å løfte oss selv på. Jeg er helt enig. Det nytter ikke sine synd på seg selv, det forlenger bare negativiteten. Nøyaktig. Å fokusere på det positive kan virkelig bidra til å endre tankesettet vårt. Ja. Det handler om å finne ting som gir oss glede og tilfredsstillelse. Og noen ganger betyr det å kontakte venner for å få støtte. Absolutt. Å snakke om følelsene våre kan lette belastningen vi bærer. I tillegg kan det å engasjere seg i aktiviteter vi elsker omdirigere energien vår mot noe konstruktivt. Ja. La oss gjøre det til et poeng å gjøre ting som gjør oss lykkelige sammen. Jeg ville elske det. Det er viktig å skape et støttende miljø for hverandre. Leksjon 3. Ta tak i trakassering. Seksuell trakassering er en form for trusler og maktmisbruk som forårsaker mye stress for mange ansatte på arbeidsplassen. Ja, det er et alvorlig problem som kan ha langvarige effekter på enkeltpersoner og arbeidsmiljø. Absolutt. Det er avgjørende for selskaper å etablere klare retningslinjer mot trakassering. Og å skape en kultur med respekt og støtte er avgjørende for alles velvære. Nøyaktig. Ansatte må føle seg trygge og dyktige til å si fra. Ja, opplæring kan bidra til å øke bevisstheten og fremme forståelse blant ansatte. Sammen kan vi gå inn for en sunnere arbeidsplass ved å ta opp disse problemene åpent. Definitivt. Det er viktig å skape et miljø der alle føler seg verdsatt og respektert. La oss fortsette å ha disse samtalene og støtte de som trenger det. Leksjon 4. Navigere kollektivtransport. Ja, den automatiserte stemmen kunngjør hvert stopp, så du vil ikke gå glipp av din, noe som er utrolig nyttig. Det er fantastisk. Det gjør det så mye enklere å reise med offentlig transport, ikke sant? Absolutt. Det er en flott funksjon, spesielt for turister som kanskje ikke er kjent med området. Jeg er enig. Det tar unna mye av stresset med å finne ut hvor du skal gå av. I tillegg lar den deg slappe av og nyte turen uten å bekymre deg hele tiden. Nøyaktig. Jeg elsker å kunne se ut av vinduet og nyte severdighetene. Og hvis du skulle gå glipp av holdeplassen din, kan du bare hoppe av på neste og vente på neste buss. Det er sant.
Det handler om å gjøre opplevelsen så smidig som mulig for alle. La oss sørge for å bruke det offentlige transportsystemet når vi utforsker byen sammen. Leksjon 5. Naturparkplaner. Det høres flott ut. Hvor skal vi dra på tur? Hva med å besøke den lokale naturparken? Det er et vakkert sted å nyte utendørs. Jeg elsker den ideen. Den friske luften og naturen løfter alltid humøret mitt. Nøyaktig. I tillegg er det mange stier for å gå og utforske. Og vi kan til og med få eie på noe lokalt dyreliv underveis. Ja. Det er alltid spennende å se dyr i deres naturlige habitat. Bør vi pakke en piknik for å nyte mens vi er der? Absolutt. En piknik vil gjøre dagen enda mer spesiell. La oss planlegge vårt besøk denne helgen. Jeg gleder meg til å oppleve det sammen. Leksjon 6. Romfasiliteter. Jeg forstår at det er et kjøleskap på rommet, men jeg beklager ulempene hvis det ikke fungerer som det skal. Takk for at du ga beskjed. Et kjøleskap kan være veldig nyttig, spesielt for å holde snacks og drikke kjølig. Ja, det er viktig for å gjøre oppholdet vårt mer komfortabelt, er det ikke? Absolutt. Å ha kalde drikker for hånden er en fin detalj, spesielt etter en lang dag. Hvis det er et problem, kan jeg hjelpe med å få det fikset eller kanskje gi en kjøler. Det ville vært flott. Jeg setter pris på din vilje til å hjelpe. Det er min glede. Jeg vil sørge for at du får et hyggelig opphold. Takk. Det er hyggelig å vite at personalet er oppmerksomme på våre behov. La oss sørge for at alt er ordnet slik at vi kan nyte tiden vår her. Leksjon 7. Inkorporere nye vaner. Det er fantastisk. Planlegger du å inkludere andre vaner i rutinen din? Ja, jeg tenker på å legge til mer trening i min daglige timeplan. Det høres ut som en god idé. Regelmessig trening kan virkelig øke energinivået ditt. Jeg er enig. I tillegg bidrar det til å forbedre humøret og det generelle velværet. Nøyaktig. Hva slags øvelser tenker du på? Jeg vurderer en blanding av yoga og jogging for å holde ting interessant. Det høres ut som en balansert tilnærming. Yoga kan være så avslappende, mens jogging får hjertet til å pumpe. Ja, og jeg tror at variasjon vil holde meg motivert og engasjert. La oss støtte hverandre i treningsreisene våre. Det kunne vært gøy å trene sammen. Leksjon 8. Morgenrutiner. Hvordan starter du dagen? Jeg våkner, strekker meg og lager kaffe for å sette i gang ting. Det høres ut som en forfriskende måte å begynne på. Jeg liker vanligvis å meditere i noen minutter først. Meditasjon er en fin måte å sentrere deg selv for dagen foran. Ja, det hjelper virkelig med å rydde tankene mine og sette en positiv tone. Etter det tror jeg kaffe er avgjørende for å få energi. Absolutt. Det er noe trøstende med en varm kopp kaffe om morgenen. Har du en favorittkaffeblanding eller stil? Jeg elsker en god cappuccino,
Det er den perfekte balansen mellom espresso og melk. Det høres deilig ut. La oss snart nyte en kaffe sammen. Leksjon 9. Engasjere et publikum. Når du snakker offentlig, er det avgjørende å bruke humor, stille spørsmål og opprettholde øyekontakt med lyttere. Absolutt. Humor kan lette stemningen og få publikum til å føle seg mer engasjert. Ja, og å stille spørsmål oppmuntrer til interaksjon, noe som gjør opplevelsen mer dynamisk. Jeg er helt enig. Det hjelper publikum til å føle seg involvert og knyttet til temaet. Å opprettholde øyekontakt er også nøkkelen. Det viser selvtillit og bygger tillit. Nøyaktig. Det får høyttaleren til å virke mer imøtekommende og relaterbar. Hvordan forbereder du deg vanligvis til en presentasjon? Jeg liker å øve foran et speil for å bli komfortabel med leveringen min. Det er en flott teknikk. La oss øve sammen en gang. Vi kan gi hverandre tilbakemelding. Leksjon 10. Drømmenes by. Du vet, New York City kalles ofte Drømmenes by, men det virker som så mange mennesker sliter med å få endene til å møtes her. Absolutt. Det er fascinerende hvordan et sted fylt med så mange muligheter også kan ha så mye fattigdom rundt seg. Høyre. Det er som de sterke lysene og de store bygningene overskygger virkeligheten til de som lever i nød. Og likevel, til tross for alt dette, er folk fortsatt tiltrukket av byens energi og liv. Nøyaktig. Selv de som ikke ønsker å bo her, føler ofte en tilknytning til den sånn. Det er vanskelig å forklare, men det er noe magnetisk med kjas og mas. Men synes du byen gjør nok for å hjelpe de som trenger det? Det er et vanskelig spørsmål. Det er programmer på plass, men mange hevder at de ikke er tilstrekkelige. Sant, og mens noen mennesker jager drømmene sine, prøver andre bare å overleve dag for dag. Leksjon 11. Kunnskap åpner dører. Du vet, jeg har tenkt at å forbedre kunnskapen min kan åpne opp for bedre muligheter for karrieren min. Det er en flott tankegang å ha. Å utvide kunnskapen din hjelper deg ikke bare profesjonelt, men beriker også ditt personlige liv. Nøyaktig. Å lære nye ting kan føre til uventede veier og opplevelser som du aldri trodde var mulig. Det er fascinerende hvordan utdanning kan forvandle ditt perspektiv og til og med dine sosiale sirkler. Ja, og jeg tror at jo mer vi lærer, jo bedre rustet er vi til å takle utfordringer som kommer vår vei. Absolutt. I tillegg er det motiverende å tenke at hver del av kunnskap kan være et springbrett til noe større. Jeg kunne ikke vært mer enig. Det er som å investere i deg selv. Avkastningen kan være utrolig hvis du holder deg engasjert. Og det fine med det er at læring kan skje hvor som helst, ikke bare i et klasserom. Høyre. Enten gjennom reiser, lesing eller til og med engasjerende samtaler, er hvert øyeblikk en mulighet til å lære. Leksjon 12. Kunst fra det vanlige. Hei, har du noen gang prøvd å forvandle vanlige materialer til kunstverk? Det har jeg faktisk. Det er utrolig hvordan hverdagslige gjenstander kan omformes til noe vakkert og meningsfylt. Det høres spennende ut. Hvilke materialer brukte du til prosjektene dine?
Jeg har jobbet med ting som gamle aviser, flaskekorker og til og med stoffrester for å lage unike stikker. Wow, jeg elsker den ideen. Det er som å gi et nytt liv til ting som ellers ville blitt kastet. Nøyaktig. I tillegg er det en fin måte å uttrykke kreativitet samtidig som den er miljøvennlig. Jeg kan bare forestille meg hvor givende det må føles å se noe vakkert dukke opp fra noe så vanlig. Det er det virkelig. Og prosessen med å lage er like hyggelig som sluttproduktet. Så, hva er favorittstikket du har laget? Leksjon 13. Veibeskrivelse til supermarkedet. Jeg er litt lost. Kan du hjelpe meg med å finne ut hvor jeg skal gå videre? Selvfølgelig. Hvis du ser supermarkedet, er neste trinn å ta til høyre ved hjørnet. Jeg ser supermarkedet nå. Så, etter at jeg har svingt til høyre, hva skal jeg gjøre? Etter at du tar til høyre, fortsett rett til du kommer til trafikklysene. Skjønner det. Og så svinger jeg til venstre eller høyre ved lysene? Du vil ta en annen rett ved lysene for å gå mot parken. Perfekt. Jeg setter pris på din hjelp. Det er alltid godt å få veibeskrivelse fra noen som kjenner området. Ikke noe problem i det hele tatt. Det er lett å snu seg rundt hvis du ikke er kjent med gatene. Nøyaktig. Jeg prøver alltid å ha et kart, men noen ganger er det bare lettere å spørre. Leksjon 14. Livet etter pensjonering. Du vet, det har gått 5 år siden jeg trakk meg fra konkurrerende tennis, og jeg savner fortsatt adrenalinet. Jeg kan tenke meg. Men hva skjedde som førte til nødprosedien din? Vel, under en tilfeldig kamp kjente jeg plutselig en skarp smerte og måtte skynde meg til sykehuset. Det høres skremmende ut. Klarte de å hjelpe deg med en gang? Ja, heldigvis utførte de en prosedyre som reddet livet mitt. Det fikk meg til å tenke om alt. Det må ha vært en vekker for deg. Hvordan følte du deg etter det hele? Jeg følte meg takknemlig, men også litt fortapt, og fant ut hva jeg skulle gjøre videre uten tennis. Det er naturlig å føle det slik. Overgangen kan være tøff etter at en så stor del av livet ditt er over. Absolutt. Nå prøver jeg å holde meg aktiv på andre måter, som å trene yngre spillere. Leksjon 15. Toalettsaker for enhver anledning. Jeg har tenkt på hvilke toalettsaker jeg skal pakke til turen min. Har du noen gode tips? Definitivt. Det er viktig å vurdere klimaet på destinasjonen når du velger hva du skal ta med. Det gir mening. Bør jeg fokusere mer på hudpleie eller hårprodukter? Begge er viktige, men prioriter ut fra dine behov. Hvis det er varmt, er lette produkter best. Det er en smart tilnærming. Jeg ender vanligvis opp med å overpakke og aldri bruke halvparten av det jeg tar med. Jeg kan relatere. Det er alltid en balansegang mellom å være forberedt og å pakke lett. Kanskje jeg bare burde lage en liste for å sikre at jeg ikke glemmer noe avgjørende. En liste er en god idé. Det hjelper deg å holde deg organisert og bare ta det du virkelig trenger. Ekte. I tillegg gjør det pakking mindre stressende når du har en plan i tankene. Leksjon 16.
Levende Sørøst-Asia. Jeg har hørt så mye om Sørøst-Asia, det høres levende og fullt av liv ut. Det er det virkelig. Kulturen, maten og menneskene gjør det til en uforglemmelig opplevelse. Men hva med Sør-Amerika? Hvordan sammenlignes det? Sør-Amerika har sin egen unike sjarm, med rik historie og fantastiske landskap å utforske. Det er spennende. Er det noen spesielle steder du vil anbefale i begge regionene? I Sørøst-Asia kan ikke gå glipp av Thailands strender, i Sør-Amerika er Machu Picchu et must-see. De høres fantastisk ut. Jeg vil gjerne oppleve skjønnheten i begge regionene på egen hånd. Hver destinasjon har sin egen stemning, det kommer veldig an på hva slags eventyr du leter etter. Jeg tror jeg vil like begge deler. Det handler om å fordype seg i den lokale kulturen, ikke sant? Leksjon 17. Innovative teknikker i kirurgi. Jeg leste nylig om en kirurg som personlig opererte 70 unge menn. Det er ganske imponerende. Det er det virkelig. Å bruke sin egen teknikk viser mye dedikasjon og ekspertise på sitt felt. Hva slags teknikker snakker vi om her? Han utviklet en metode som minimerer restitusjonstiden og forbedrer resultatene betydelig. Det er fascinerende. Det må føles givende å se den positive effekten av arbeidet hans på så mange liv. Absolutt. Innovasjoner som det kan endre landskapet for medisinske prosedyrer fullstendig. Jeg lurer på hvordan han kom på en så effektiv metode. Det må ha krevd mye forskning og utprøving. Sikkert. Kontinuerlig læring og tilpasning er nøkkelen i den medisinske profesjonen. Det er inspirerende å se noen flytte grenser til fordel for andre. Leksjon 18. Akademisk reise. Jeg hørte om en lærd som studerte ved University of Toronto fra 1909 til 1911. Det er en viktig periode. Hva fokuserte han på under studiene? Han spesialiserte seg i tidlig medisinsk praksis, som var ganske banebrytende på den tiden. Det er utrolig å tenke på hvor langt medisinen har kommet siden en gang. Etter det jobbet han for Frontier og brukte kunnskapen sin i virkelige omgivelser. Det må ha vært en utfordrende, men likevel givende opplevelse, spesielt en gang. Absolutt. Det er utrolig å se hvordan pionerer la grunnlaget for moderne medisin. Bidragene deres blir ofte oversett, men er så avgjørende for fremskritt i dag. Det er en påminnelse om historiens betydning for å forme fremtiden vår. Leksjon 19. Anbefalinger for lokal mat. Jeg planlegger reisen min og vil være sikker på at jeg bestiller overnatting på forhånd. Det er smart. Hvor tenker du å bo? Jeg er ikke sikker ennå, men jeg vil være i nærheten av god lokal mat. Noen anbefalinger? Definitivt. Se etter steder som tilbyr autentiske retter, det er en fin måte å oppleve kulturen på. Jeg elsker å prøve ny mat, spesielt lokale spesialiteter. Hva må prøves? Hvis du er i Sørøst-Asia, ikke gå glipp av gatematen, det er deilig og variert.
Det høres fantastisk ut. Jeg gleder meg til å prøve alt fra nudler til frisk frukt. Og husk å spørre lokalbefolkningen om deres favorittsteder, de kjenner ofte skjulte perler. Det er et utmerket råd. Jeg vil sørge for å chatte med lokalbefolkningen for de beste anbefalingene. Leksjon 20. Planter med lite vedlikehold. Jeg har vurdert å legge til noen planter i leiligheten min, spesielt lite vedlikehold. Det høres perfekt ut. De kan virkelig lyse opp rommet ditt og forbedre luftkvaliteten også. Nøyaktig. Jeg vil ha noe som ser bra ut, men som ikke krever konstant oppmerksomhet. Sukkulenter er et godt valg, de er spenstige og kommer i forskjellige former og størrelser. Jeg har hørt om dem. Trenger de mye sollys? De trives i sterkt lys, men kan også tilpasse seg dårligere lysforhold. Det er flott å vite. Jeg er ikke den beste til å holde planter i live, så dette kan fungere for meg. Du vil bli overrasket over hvor enkle de er å ta vare på, bare ikke overvann dem. Godt tips. Det skal jeg huske på når jeg får noen. Leksjon 21. Forstå fermentering. Jeg har vært nysgjerrig på hvordan alkoholgjæring fungerer. Det er ganske fascinerende. Det er det virkelig. Det skjer når gjær eller bakterier bryter ned sukker i visse væsker. Så, hva konverterer de disse sukkerene til? Primært omdanner de dem til alkohol og karbondioksid, noe som er essensielt i brygging. Det er interessant. Jeg hadde ingen anelse om at prosessen var så kompleks, men likevel naturlig. Ja, det er en grunnleggende del av å lage drikkevarer som øl og vin. Det må mye dyktighet til for å få de riktige smakene under gjæringen. Absolutt. Ulike ingredienser og teknikker kan føre til vidt forskjellige resultater. Jeg kan se hvorfor det er både en kunst og en vitenskap. Leksjon 22. Fototips. Jeg har begynt å fotografere, og jeg har hørt at lys er avgjørende for gode bilder. Det er definitivt sant. Naturlig lys kan gjøre en stor forskjell i hvordan bildene dine blir. Jeg er spent på å prøve å ta noen bilder utendørs. Det høres ut som en morsom utfordring. Det er det virkelig. Du vil oppdage at den gylne timen, rett før solnedgang, ofte er den beste tiden. Jeg må planlegge utfluktene mine rundt den tiden for å få den beste belysningen. Og ikke glem å eksperimentere med forskjellige vinkler, det kan endre perspektivet fullstendig. Det er et godt poeng. Jeg skal ha det i bakhodet når jeg komponerer bildene mine. Jo mer du øver, jo bedre blir du til å legge merke til de riktige øyeblikkene og lyset. Jeg gleder meg til å se hvordan ferdighetene mine forbedres med litt dedisert innsats. Leksjon 23. Hold deg aktiv. Jeg liker også sykling og kajakkpadling. De er flotte aktiviteter for å holde seg aktiv og ha det gøy. Det høres ut som fantastiske måter å trene på. Hvor ofte får du gjøre dem? Jeg prøver å sykle minst 2 ganger i uken, og jeg elsker kajakkpadling i helgene når været er fint. Det er en god rutine. Har du et favorittsted å sykle eller padle i kajakk? Ja, det er en vakker sti nær elven som er perfekt for sykling,
og innsjøen i nærheten er ideell for kajakkpadling. Det høres deilig ut. Å være ute i naturen må være forfriskende mens du trener. Absolutt. Det handler ikke bare om kondisjon, det er også en fin måte å slappe av og rense tankene mine på. Jeg kan se hvorfor du liker det så mye. Har du noen gang tenkt på å bli med i en gruppe eller klubb for disse aktivitetene? Jeg har vurdert det. Det ville vært hyggelig å møte nye mennesker som deler de samme interessene. Leksjon 24. Sjekke fasiliteter. Jeg kommer definitivt til å sjekke beliggenheten og fasilitetene til hotellet før jeg bestiller oppholdet. Det er et smart trekk. Hvilke spesifikke fasiliteter ser du etter i boligen din? Jeg håper på et treningsstudio og kanskje et fint basseng å slappe av i etter en lang dag med utforsking. Det er gode alternativer. Et treningsstudio kan hjelpe deg å holde deg aktiv selv på reise. Nøyaktig. Pluss, å ha et basseng er perfekt for å slappe av, spesielt i varmt vær. Definitivt. Og ikke glem å sjekke om de tilbyr frokost, det kan spare deg for tid om morgenen. Godt poeng. En solid frokost er avgjørende for en dag med sightseeing. Høyre. Alt handler om bekvemmelighet og komfort når du er borte fra hjemmet. Jeg kunne ikke vært mer enig. Jeg vil også lese noen anmeldelser for å få en følelse av den generelle opplevelsen. Leksjon 25. Forhandling av betalinger. Vi forstår forespørselen din, og jeg vil gjerne diskutere forhandling om forhåndsbetalingen. Det høres fornuftig ut. Hvilke vilkår vurderer du for denne forhandlingen? Jeg tror vi kan bli enige om et lavere forhåndsbeløp dersom visse betingelser er oppfylt senere. Det kan fungere. Det er viktig å finne en balanse som gagner begge sider. Nøyaktig. Fleksibilitet kan føre til et mer fruktbart partnerskap totalt sett. Jeg er enig. Det handler om å sikre at begge parter føler seg fornøyde med ordningen. Høyre. La oss skissere hva disse forholdene ville være, slik at vi kan avklare forventningene. Det er en god idé. Tydelig kommunikasjon vil bidra til å unngå misforståelser. Absolutt. Jeg ser frem til å finne en gjensidig fordelaktig avtale. Leksjon 26. Å gi tilbakemelding. Stor. Jeg er åpen for alle tilbakemeldinger du har angående prosjektet. For det første foreslår jeg å bruke overskrifter for å organisere innholdet bedre. Det gjør det mye lettere å lese. Det er en fantastisk idé. Tydelige overskrifter kan lede leseren gjennom hovedpunktene. Nøyaktig. Det hjelper også med å bryte ned informasjonen i fordelige deler. Jeg skal sørge for å inkludere det forslaget. Hva annet synes du jeg bør forbedre? Kanskje vurdere å legge til noen visuelle elementer. De kan øke forståelse og engasjement. Godt poeng. Visuals kan virkelig bidra til å formidle komplekse ideer mer effektivt. Høyre. Bare sørg for at det er nært knyttet til innholdet for maksimal effekt. Jeg setter pris på din innsikt. De vil definitivt forbedre den generelle kvaliteten på prosjektet. Leksjon 27. Forberedelse til utendørsaktiviteter.
Jeg må huske å pakke insektmiddel. Jeg vil absolutt ikke at noen mygg skal plage meg. Det er et viktig element, spesielt hvis du planlegger å tilbringe tid utendørs. Nøyaktig. Ingenting ødelegger en god fottur som å bli oversvømt av insekter. Høyre. Det kan også være lurt å ta med lette klær som dekker huden din for ekstra beskyttelse. Det er et godt tips. Jeg vil sørge for å bruke lange ermer og bukser, spesielt i skumringen. Pluss, vurder å bruke lyse klær, de har en tendens til å tiltrekke seg færre insekter. Det visste jeg ikke. Jeg skal definitivt ha det i bakhodet når jeg pakker. Det handler om å være forberedt slik at du kan nyte tiden din ute uten distraksjoner. Absolutt. Jeg ønsker å fokusere på naturens skjønnhet, ikke på insekter. Leksjon 28. Reise til flyplassen. Det bør ikke ta lang tid å nå flyplassen. Jeg sjekket trafikkoppdateringene. Det er flott. Har du laget en sjekkliste over alt du trenger å ta med? Ja, jeg har alle nødvendige dokumenter og reisevesenet mitt på rekke og rad. Perfekt. Det er alltid greit å dobbeltsjekke passet og eventuelle billetter. Jeg er helt enig. Jeg pleier å ha alt organisert i en reiselommebok for enkel tilgang. Det er et smart trekk. Det sparer tid og reduserer stress når du er på farten. Nøyaktig. Jeg har også satt påminnelser om å dra tidlig bare i tilfelle uventede forsinkelser. Det er en klok strategi. Det er bedre å ankomme tidlig enn å risikere å gå glipp av flyet ditt. Absolutt. Jeg vil heller bruke ekstra tid på flyplassen enn å ha det travelt. Leksjon 29. Vandringseventyr. Hei, jeg hørte at du elsker fotturer. Hvordan kom du inn i det? Ja, jeg har alltid likt å være utendørs og utforske naturen. Det gir meg så mye glede. Det høres fantastisk ut. Hva var din første betydningsfulle turopplevelse? Min første store fottur var på fjellet med en vennegjeng, og det var fantastisk. Jeg kan bare forestille meg utsikten. Har du møtt noen utfordringer underveis? Definitivt. Vi møtte noen tøffe stier, men følelsen av prestasjon gjorde det verdt det. Det er inspirerende. Det er flott å høre hvordan utfordringer kan føre til givende opplevelser. Absolutt. Hver tur lærer deg noe nytt, enten det handler om naturen eller deg selv. Jeg vil gjerne bli med deg på tur en gang. Det høres ut som et fantastisk eventyr. Leksjon 30. Utforske alternativer. For meg er det lett å åpne e-poster uten tanke og bare gå gjennom bevegelsene. Nøyaktig. Det er mye bedre å prøve å finne alternative tilnærminger som holder ting friskt. Jeg er enig. Å endre rutiner kan føre til mer produktive resultater og større motivasjon. Høyre. Har du vurdert å sette spesifikke mål for e-postbehandlingen din? Det er en god idé. Jeg kunne prioritere viktige meldinger og svare på dem først. Ja, og kanskje til og med tildele bestemte tider i løpet av dagen for å sjekke e-postene dine. På den måten kan jeg unngå å hele tiden sjekke innboksen min og holde fokus på andre oppgaver.
Nøyaktig. Det handler om å skape en balanse som fungerer for deg og holder deg organisert. Jeg skal definitivt prøve det. Det høres ut som en flott måte å forbedre produktiviteten på.